Velkommen inn i verdens mest myteomspunne hotell. På hotell Ritz er det luksus på hver kvadratcentimeter. Denne suiten hvor motedronningen Coco Chanel ofte bodde, koster 56 000 norske kroner per natt. Da er blomster inkludert. Every Thursday evening with her swell bows, rubbing elbows, come with me and we'll attend their jubilee. På kjøkkenet, hvor det er 80 kokker som forbereder maten til hotellets steinrike gjester, så er det også en norsk kjøkkensjef på plass med norske juledelikatesser i grytene. Her har vi den norske tradisjonsmaten. Her har vi baconet, og vi har ertepuréen, og vi har potetpuré, og vi har lutefisk etter hvert. Og lutefisken laver vi på den norske måten med sprøstekt bacon, gressløk, sennepsaus. Og så har vi lavet sennepsausen med en skarp fransk sennep, sånn at franskmennene også kommer til å like det. Og hele målet med dette er å få det inn i Larousse Gastronomique, som er den franske matbibelen. Og lykkes vi med det, så er det en stor seier for Norge. Nysgjerrige og litt skeptiske til det de ser i grytene. Og sjefen selv, hva tror han om sjansene for å få lutefisken inn i den franske gourmet-bibelen? Det er en institusjon, le Larousse, så vi kan ikke mette noen hvilken recept. For å rentre i dette livet, må vi ha en eksperience de teknik de la cuisine important. Och då är det för första gången i historien klart för lutefiskservering på Hotel Ritz. Putting on the Ritz. Tango gowns upon the bevy of high brown from down the levee. All miss. Quand tu le goûtes comme ça, c'est excellent, mais quand il nous explique la soude caustique là, il y a un petit problème. Och en av smaksdomarna från kokebokförlaget liker det hun spiser, men on ne trouve pas de lutefisk en France. Donc c'est un petit peu difficile de mettre une recette qui ne peut pas être faite par des Français. C'est ça qui est un petit peu, qui me paraît un petit peu dommage. Ikke napp denne gangen altså. Neste steg nå, det er å få norsk lutefisk inn i franske fiskebutikker. C'est bon les poissons de Norvège. Noël avant Noël.